Velkommen. Vi skal nå begynne å se på det som kalles for annengradsfunksjoner. Annengradsfunksjoner har mange likheter med det vi har lært om lineære funksjoner. Men det er en viktig forskjell, og det er at x-en i en annengradsfunksjon, den er av en potens med orden 2. Så vi vil altså finne et x i annen ledd i en annengradsfunksjon. Kurveformen, den vil også være litt annerledes. Den vil ikke være en rett linje lenger, men vil være kurver. Vi skal begynne med å se på et eksempel som er praktisk, hvor vi skal lage en inngjæring. Vi tenker oss at vi skal gjære inn et område, og det vi har fått utdelt av materiell, det er 12 meter med gjære. Og når vi skal lage en inngjæring, så kan vi gjøre det ved å slå ned noen stolper i bakken, slik at de danner et rektangel. Et rektangel er jo sånn at det har parvis like sider, slik at kortsidene er like lange, og langsidene er like lange. Og så tar vi da våre 12 meter med gjerde, og så strekker vi fra stolpe til stolpe slik, sånn at vi kommer helt rundt, sånn at vi lager en inngjæring. Og det vi skal finne ut etter hvert nå er, hva er da arealet av den inngjæringen her sånn? Og vi er interessert i å finne ut når arealet er størst, hvordan skal vi plassere stolpene slik at arealet er størst mulig. Og som vi sa, så er det jo to sider som står rett overfor hverandre i et rektangel. De er like lange. Så de røde sidene er like lange, og de blå sidene er like lange. Hvis vi skal regne ut arealet av det rektangelet, så tar vi den ene siden, bredden, og ganger med høyden. Det betyr at når vi nå strekker gjerdet rundt her sånn, så er det slik at når vi har gått over den ene langsiden og ned den ene kortsiden, så har vi brukt opp halvparten av det gjerdet vi har tilgjengelig, nemlig 6 meter har vi brukt opp her sånn totalt. Og så har vi 6 meter igjen før vi kommer helt rundt. Og hvis vi skal sette opp et funksjonsuttrykk som beskriver hva arealet inni her er, så kan jo det være arealet som funksjon av x. Da må det være lik noe. Og så sier vi at det skal variere som funksjon av x, så da må vi bestemme oss for hva det er. Og da tenker vi oss at, ok, hvis vi nå på den ene langsiden, den som er merket med rødt her, bruker opp x meter av de 6 meterne som vi har tilgjengelig totalt. Hvor mye har vi igjen her nede da? Jo, da må det være de 6 meterne vi begynte med, minus de x meterne vi har brukt opp på den ene langsiden. Så vi vet at det er 6 meter til å dekke den ene langsiden pluss den ene kortsiden. Hvis vi bruker opp x meter her oppe, så har vi 6 minus x meter å bruke her nede. Og arealet, det er jo den ene langsiden ganget den ene kortsiden. Så da skriver vi opp det. Så da må jo det være x ganget med 6 minus x. Da har vi et funksjonsuttrykk som beskriver arealet inne i den innhegningen her sånn. Der kan vi godt regne ut videre. Vi kan ta altså gange inn x i alle ledd, slik at vi får 6x minus
x langheten med x, som er x i annen. Og nå ser vi at dette er et annengradsuttrykk, nettopp fordi vi har en x opphøyd i annen. Hvis vi skal tegne grafen til hvordan arealet blir etter hvert, ettersom vi velger forskjellige verdier for x, kan vi godt gjøre det ved å tegne en tabell, som vi har vist i en tidligere film, og plotte punkter. Jeg minner om at nå blir ikke dette en rett linje, men det blir en bue. Det kan være veldig lurt å bruke et program som GeoGebra for å tegne dette. Da blir det pent og oversiktlig. Det har vi gjort her. Den blå grafen her sånn, den viser hvordan arealet endrer seg for forskjellige verdier av x. Så hvis vi lar x være 1 meter, da vil arealet være 5 kvadratmeter. La vi x være 2 meter, så blir arealet 8 kvadratmeter. Og så ser vi at arealet blir større og større og større etter hvert som vi velger større verdier for x, helt til vi kommer til et visst punkt. Da ser vi at hvis vi nå velger enda større verdier for x, da så blir arealet faktisk mindre igjen. Og det har med at vi får litt forskjellig utseende på den innhegningen vår. Vi kan tenke oss at vi kan fordele disse 6 meterne på litt forskjellige måter. Kanskje kan vi bruke 5 meter på den ene oversiden. Da vil innhegningen bli veldig avlang. Men da har vi, av de 6 meterne, da har vi bare 1 meter igjen på kortsidene, så da får vi en veldig lang og smal innhegning. Da er ikke arealet så veldig stort. Tilsvarende så kan vi lage en innhegning hvor vi har kanskje har brukt 3 meter oppe, og så 3 meter nede. Da har vi brukt oss 6 meter. Ja, da blir den et kvadrat. Så har vi en variant hvor vi kanskje bruker bare en liten meter oppe, og så har vi da 5 meter tilgjengelig nedover. Da vil innhegningen se slik ut. Så litt avhengig av hvordan vi velger forskjellige x-er, så vil innhegningen se veldig forskjellig ut. Og tilsvarende så blir arealet da forskjellig. Det er det den blå funksjonen viser. Så er spørsmålet, hvordan kan vi da finne ut hvor arealet er størst? Jo, da er det et interessant punkt, nemlig her på toppen. Her ser vi arealet blir større og større og større. Og så kommer det til et punkt hvor den ikke blir større lenger, så blir det mindre. Litt avhengig av hva slags x-verdier vi velger. Og for å finne ut akkurat den verdien hvor den er størst, så kan vi lese manuelt, eller vi kan bruke programmet til å hjelpe oss. Og da er det en kommando som heter ekstremalpunkt. Lik. Da skriver vi inn kommandoen ekstremalpunkt. Da kommer den med forslag. Og så skriver vi navnet på funksjonen vår, og det er jo a som funksjon av x. Og hvis vi taster inn det, så ser vi at nå får vi et punkt akkurat der hvor funksjonen har størst verdi. Så kan vi lese av x og y-verdien. Da ser vi at hvis vi velger x-verdi lik 3, da vil arealet være 9 kvadratmeter. Så den perfekte innhegningen, der hvor arealet er aller størst, må vi plassere stolpene slik at alle sidene er 3 meter lange. Dette var et praktisk eksempel som viser hvordan vi kan bruke funksjoner til å løse
praktiske problemer, og vi så også hvordan GeoGebra-programmet gjør at vi veldig enkelt kan finne ut ting om annengradsfunksjonen.